saft og egg. Og ta på meg. Jeg går på det. Ikke gjør det gaffelen min der. Jeg tar på meg i baken. Jeg kan ikke droppe ut av fangen. 2, 3. Nei! Åh, så stinker jeg. Jeg må på do. 1, 2, 3. Satan i helvete. Ok. 1, 2, 3. Jeg drakk snart. Ja, æsj. Jeg vil spyr. Halve glasset mitt. Det er sikkert bare t-skjorte. Ja, det var et teskje vi skulle ta. 1, 2, 3. Vel. Jeg kjenner ikke jeg. Æsj! Ja. Det spyr skum ut av nesa. Kan du tørke det opp? Nei, gjør det etterpå. Dere kan ikke godt si at vi skal slutte, men dere kan ikke drepe oss på denne måten. Ja, vi skal plystre med mel i munnen. Ja, jeg kan ikke plystre engang. Ok. Woohoo! Du hadde ikke alt i kjeften. Det her. Ta nå. Jeg tror jeg knuste det. Hvor er det? Hvor er han? Åh, fy faen. Ok, ikke klepp det i øynene. Der er de bort. Blande det litt. Vann? Nei. Det er greit at dere hater oss, vi kan heller si det.